bare det. God jul igjen. God jul, ho, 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 ho. Ho, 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 here with my hoes. Ok, så E, hva snakk? I have learned a thing. That's when they come. Vi har ikke skjedd noen av fjenene da. Nei. Jo, vi så en dude oppe. Ja, ja, det, ja, men det er sånn, ja, greit. Det er jo fjenene. Svartingene, for å si det sånn. Ja, det er ikke noe å si, Peter. Det er ikke de svarte. Hva? Ja, men det er ikke lov til å si lel, fordi vi lever i en dum verden. Ja, hvis jeg skulle referere til det, ja, men det gjorde jeg jo ikke. Jeg refererte jo til faktiske skyggevesen. Ah, oh, whatever you say, Petty. Jeg gjorde jo det. Jeg omtaler det som svarting. Jeg bruker ikke det om noe annet, nei. Nå er nok. Jeg hører jo ikke det i verden. Nå er det faktisk nok. Nå er nok. Going to hunger, ja. Ja, takk Facebook. Jeg har fremdeles ikke funnet ut hvorfor telefonen min driver og skruer opp ring- og varselvolum av seg selv. Da gommler jeg litt nå, Odin. Gommler litt der. Gommler litt sånn grønne herbs for å si det sånn. Do what you do best, for å si det sånn. Men altså, restore hunger points, burde ikke det altså, decrease hunger points hvis det var the weed, for å si det sånn. Ja. Eller long bottom leaf, som det heter i ringen serien. Ja. Skal vi se noe mer vi kan lage her, på en måte? Skal jeg lage pickaxe? Er det smart å begynne, å hugge stein? Ja, det er det. Siden da får du liksom litt mer umf på the hard edges of your tools. Damn. Ok. Jeg liker å ha litt umf på the hard edges of my tools. Da venter vi i en halv time til, skal vi se. Herregud! Vi danser litt, vi danser litt. Grandpa, watch this! Grandpa, watch this! Oh yeah, family members, you better watch this! Krasje i veggen. Og så bøstefarsen, hva faen er det du driver med? Jeg driver å breakdance det. Skjøtt jo, galt. Sånn gamle far bare sånn. Når jeg var ung, så drev vi ikke på sånn, nei. Da var det klister vi danset. Eller sving. Sving. Tett etter fullt av klustersprut. Klustersprut. Klustersprut, det. Ja, ja. Men jeg bare går ut, eller må jeg? Ja. Nei. Jo, jeg, ja. Og så må jeg låse. Det er ikke mye å si om dagen, sikkert, men... Bestefar tåler det meste, kanskje. Og så var det... Han tåler litt kulde, kanskje. Bare så blæste ovnen tilbake, så... Nei, nå har det en dritt lang annen at døra står åpen igjen, og jeg vet ikke hvordan den funker lenger. Det er ok, nice. Kan ikke å lukke døra, sju? Treng begge hendene på stokken, sju? Dager, bestefar. En på stokken, og en på den andre stokken, for å si det sånn. Tror du kan scrolle med i musikker der? Scrolle? Hva gjør det for noe? Åja, du velger mellom... Weapons? Pek til at vi spiller et PC-spill. Nå hadde du sånn Rick and Morty øyeblikk. Nå spiller vi et PC-spill. Åh. Begynner å bli mainstream. I know. Det har skjedd sesong 3 av Rick and Morty engang, ja. Det er det. Jeg regner med det. Hver episode er i verste fall morsom. Den pleier å være det. Den pleier å være det. Det er en bra serie. Det er en bra serie. Jeg har faktisk begynt å se litt på det, ja. I might add... Du har det? Ja. Jeg har ikke begynt å se det fra start til slutt, men det har liksom skjedd litt på det mens jeg er etter. Mm. Ja, det er ikke så farlig å skje det fra start til slutt, egentlig, så... Nei, jeg føler at det er litt sånn Futurama, bare... For det er jo jeg veldig glad i. Enda mer hardcore og true for nerds, da! Ja. Det er litt mer hardcore, på en måte. Jeg synes det er merkelig at Rick and Morty på en måte har blitt en sånn... Altså, fanbasen har jo klikket, da. Ja, det var det. Hva er det som har skjedd der, egentlig? Nei, jeg vet ikke helt hva du refererer til, sånn sett, men... Jeg føler bare at det har blitt en større ting å være en Rick and Morty-fan enn det
på en måte bør være da, kan ikke folk bare se på ting, og hvis du liker det, så... Og ja, folk tar det, liksom. Det å se på det jævlig seriøst, og folk blir sur hvis du tar feil, eller... Ja. Eller sånn, åh, har du skjedd den episoden før? Nei, jeg har ikke. Jeg forklare dem det, liksom, og... Ja, ok, så kult da. Ja, det liksom. Ja, ok. Ja, at det liksom blitt, at det blitt en religion da, på en måte. Ja, og så hele det, jeg merket det først når du sa det at du skjedd på det, sånn masse... Nei. Sånn start og slutt. Og det har jo blitt det greia med det også, at du er nødt til å liksom binge-watche Rick and Morty. Nei, nei. Altså, det er ikke en sånn serie, den er ikke laget for det. Det er jo blitt en story. Nei, jeg synes det ikke gjelder det. Hæ, men det er jo masse sånne der, altså, nå har ikke jeg fulgt med på alt, eller skjedd alt, men er ikke sånne der, The Empire og sånn shit der også, eller sånne der. The Council of Ricks, Jo da, det er jo noe sånt, men altså, den er veldig sånn... Altså, jeg synes den her har en story på samme måte som sitcoms har en story. Seinfeld sesong 4 har jo en story den også. Men hvis du ser episode 7 i den sesongen, så er ikke du lost, liksom. Du skjønner... Altså, hvis du synes Seinfeld er artig, så flyr du av den, selv om du ikke har sett de andre episoderne, ikke sant? Ja. Så Rick and Morty er sånn, da. De har en løs rød tråd. Ja. Men den er ikke veldig viktig. Nei. Ja. Så, for eksempel, det er en cliffhanger i slutten av sesong 2, og når sesong 3 starter, så bare... vi er tilbake til det vanlige, vi er sorry, glem det. Ja. Bare adressere den det litt på en måte, og ha det litt artig med det, men det... Det går fort over, liksom. Ja, det bygget opp til en stor endring. Oi, faen skjøn. Ja. Jeg kommer borti der av at jeg skjønner ikke helt hvordan det funket. Den dasjen, det var space, var ikke det? Nei, det var ikke det. Høyre mus. Okay. Er det det som gjør det? Ja, jeg gjør det. Faen, det er bare for nedover, liksom. Ja, jeg skjønte ikke det. Ja, ja. Jeg tror ikke jeg har brukt dodge i combatene, så er det heller. Nei, du, nå må du se. Hæ? Men ja, jeg så jo på, hva var det jeg så på da? Jeg synes det var veldig tøft. Jeg synes det var liksom, det var funny liksom. Ja. Det var morsomt, det var sånn søtt morsomt. En tegneserie som heter Steven Universe. Ja. Som handler om en feit unge og tre... alien bitches som liksom har sånn superkrefter. Og i starten så var det liksom bare sånn donuts og åh nei, jeg er så dårlig! Og så, ja, du er jævlig dårlig. Sånn, han bare fuck opp, men så er det sånn morsomt og koselig lel. Og så er det liksom sånn, litt sånn stilig tegnet og alt sånt da. Men så begynner folk å liksom lage sånn fanbase, og jeg husker jeg begynte å følge med litt på 4chan, på sånn cartoons eller hva heter den sub-kanalen der. Ja. Og da hadde han en sånn egen som het Steven Universe General, som het, er sånn sug da. Og det sugde etter hvert for å se sånn. Ja. For det var sånn, folk bare sånn, fan theory, rar, rar. Og så begynte liksom folk å bare bli jævlig triggered, og nei gud, det tok helt av liksom. Og da er det sånn, det var spennende først, og så bare ble det, begynte folk bare å... det er så vanskelig å forklare det når dere ikke har skjedd det, men det tok bare... helt fullstendig av. Jeg føler det der skjer. Anarki og moderatorene innpå sa at vi må ikke ta skjeit dere, så sletter vi. Altså, dem som liksom snakker om Steven Universe igjen blir banna liksom. For det tar bare for av. Folk begynner å hijacke andre threads med det, fordi at threadsene på SUG, Steven Universe General, bare, de ble fylt opp av bilder av folk som snakket på, altså, 2 minutter og sånn da. På det verste liksom. Så folk begynte å hijacke andre threads for å liksom kun fortsette diskusjonen en annen plass. Wow. Ta helt av. Ja, og det var sånn, folk begynte å bli, altså liksom sånn, begynte så liksom waifu-karakterene og sånn, for det er jo tre damer. Så begynte de liksom sånn, åh, best waifu, og folk ble, oi faen. No! Åja, ok, nei, ikke noe problem. Og så folk begynte å liksom faktisk bli mad og sånn. Ja, det er jo ikke funnet en gang, for jeg har lyst til å bare... Trist, ja, det er jævlig trist, folk tar det så sjukt seriøst. Altså, jeg husker med... Jeg merker faktisk at... jeg har blitt mindre glad i Harry Potter, fordi jeg synes fansen er så slitsom. Mm, ja, sånn er det. Jeg er faktisk enig. Jeg er egentlig, to be honest, ikke bli sur på meg, men egentlig ikke tatt Harry Potter. Jeg synes de tre første bøkene var bra. Jeg synes de tre første filmene. Så ble det også for seriøst. Jeg synes de fire første bøkene er bra. Ja, ja, noe sånt da. Ildberg, jeg synes det er bra. For det er jo lenge siden jeg leste dem, men jeg husker at det liksom sånn... Da synes jeg var først var sånn, wow!
wizardry og masse sånn. Det var jo så jævlig stilig skrevet. Og tingene oh, inventory is full. Ok, da må vi crafte. Men altså, det var så kult, det universet og sånn. Men så var det at det ble for seriøst da, rett og slett. Og så blir det egentlig litt mye det samme også, altså på at i stor grad. Det er det liksom, åh, hvilken skurk skal han ta nå? Og er det en skurk som viser seg å kind of ha en connection med Voldemort? Åh, surprise! Åh, de nå bytte om til at det faktisk var Voldemort. Surprise! Altså, så, det ble liksom bare... Når du har en skurk, og så er det 7 filmer med samme skurken, og hver film handler egentlig om å stoppe han i en eller annen form, så blir det litt fort ensformig. Ja, men det jeg reagerte med, liksom sånn, jeg synes det var det jeg synes var morsomt egentlig, med den første gangen, at det var han som kom tilbake, men problemet var liksom at... Jo, men etter tredje gangen så blir det liksom... Kan du bli enter nå, tror jeg? Ja. Ja, jeg synes bare at det var et problem, det var ikke at det var det samme. Sånn Steven Universe i starten også var på en måte bare episoder hvor han startet, og så var det sånn... Nå skal den typ på butikken, og så kommer det et monster, og så, å nei, og så kommer de damene, og så finner de ikke ut løsningen på tanen, og så gjør han noe sånn der, å, jeg skal stoppe med masse iskrem-kjeks, og så puke igjen, og så finner de ut av noe annet i stedet, sånn, jeg prøvde så godt jeg kunne, eller så slenger han liksom noe ødelagt dings på han, og så er det sånn løkk at du får det til, liksom, så er det sånn, å, men det gikk bra med oss, og det gikk bra med deg, så begynner det rassert, og sånn, ja, men det går bra. Fy faen, det er oppsummeringen din, det er veldig rar. Jo, men det er litt sånn, det er sånn koselig, fordi det er så naivt og useriøst. Jo da. Og det synes jeg litt sånn, var koselig med Harry Potter i starten også, at det var litt sånn, kjempeskummelt. Mens, på en måte, hele filmen de gjør, helt det faktisk skjer noe, er jo bare å goof around, fare til sånn koselige byer. Jeg synes den biten med Harry Potter var mye mer spennende enn «Åh, nå skal vi fighte!» Jeg synes det var mye mer spennende bare når han var på skolen, liksom. Ja, for til slutt så ble det sånn «Åh, we need to time warp! Ja. We need to find this dude that is from the council of something something, and he is his grandfather's uncle, and he will come back in time to take you, Harry!» Ja, ja. Og så «Åh, ok, ja vel, ok!» «Ja, nei, oh, nei, Harry, you got to stop this thing from the...» Og sånn er litt Rick and Morty, men det blir veldig mye støy. Det blir det. De første filmene var liksom sånn... Her er masse unger som liksom bare er wizards og... Men hadde ikke de første filmene lavere aldersgrens også? Jo, selvfølgelig. Jeg tror det økt fra 12 til 15, jeg tror det er 20. Jo, def. Def. Eller fra 7 til 12, jeg har i hvert fall det økt en eller annen plassen da. Ja, det er litt med det at de må på en måte... fokuser, eller de må eldre serien med fanbasen på en måte. Ja. Og det er litt fint, det er litt artig å se franchises på en måte modnes med skuespillere som er med og folk som likte på en måte. Ja, og så on paper så høres det ikke så ille ut, men i måten det skjedde på så føler jeg at det var litt sånn. Ja, jeg synes det virkelig er dødstalismann-greien, det er ganske fæle filmer. Jeg har enda ikke sett den siste Harry Potter-filmen, fordi I don't care. Ja, vet du hva? Jeg så de siste nebbene mine hadde liksom skjedd den første og den andre filmen eller noe sånt der. Så så vi resten sånn 1,5 hver dag eller noe sånt der. Mm. Jeg var der forrige jul eller noe sånt der. Mm. Det var sånn, den siste filmen var bare sånn, det var Thomas. Ja. Jeg synes bare det var... Jeg synes det som holdt interessen min mest i den siste, jeg husker jo om det er del 1 eller del 2, men der så drev jeg meg å snakke om bakgrunnshistorie med sånn 3 trollmenn, så har de en sånn animert sekvens, mens de forteller det. Mm. Den sekvensen var kul. Ja. For da er det bare sånn der, «Oh, let me tell you of the legends» og et eller annet. Da var det sånn, «Oi, det her var nesten litt spennende». Men det var jo 3 minutter. Ja. Så det var 3 minutter av siste filmen som jeg... Det var verdt å se, liksom. Ja. 3 minutter. Det er ikke mye av en film, altså. Og 3 minutter som jeg synes var spennende. Ja. Og jeg husker, det er nesten litt fælt, fordi at Ingrid Karir er jo... elsker jo de filmene der. Og... Vi kunne snart ut. Faktisk. Men ja. Ja, Ingrid Karir elsker jo de filmene der, så vi har jo sett maraton en gang. Tror vi fordelte på 3 dager. Eller sånn. 3 filmer, 2 filmer, eller noe sånt. Åh, oh, Dark
Dark Zone. Damn, boy! Oh my god. Damn, boy! Betyr det at vi skal dra dit? Det vi kan gjøre nå sikkert er vel... Vi kan jo prøve å bevege oss nedover mot det, og så bygge base i nærheten av det, kanskje? Ja, for det her er liksom litt sånn safe der, da. Ja, det er ikke så mye som skjer oppe her. Lage noe sverd først, kanskje. Og da må vi ha metall? Nei, stein tror jeg vi kan lage, da. Eller bare trær. Du må jo se på crafting hva du trengte. Men ikke inn på her. Du må lage sverd her. Du må på craft, trykk der, sånn. Ja, også, du er her, hva? Og du kan bare lage wooden stick. What? Nei, vent litt, gå på... Ikke en annen da, craft du med deg. Har du laget wooden stick? Nei. Gjør det. Og så går du tilbake til den der, ja, den fight. Tilbake... Andre tabben. Først, den først. Nei. Vi må ha recipe. Ja, jeg snakker med en dude litt, det er en som var sånn fighting dude. Ja. Ja, selvfølgelig vil jeg ha med meg den. Åh, det kan du droppe et eller annet støkt? Ja, gjør det. Nei! God damn it. Åh, det er sikkert noe. Sånn da, din fet. Men i hvert fall, Ingrid Kari digger jo. Så må jeg klippe pinnen på nappa der. Hvorfor? For ellers får du ikke bruke den. Du kan slå fiender med pinnen. Ja, sammen. Men i hvert fall, Ingrid Kari digger jo de filmene der. Ja. Og da er det sånn, vi maratonet jo dem på 3 dager og sånn. Og første dagen er jo grei, for det var jo de 3 eller 4 første filmene og sånn, og det er sånn, det overlever. Og så dag 2 og 3, det var sånn, det er egentlig litt fælt. Så når vi var ferdige, så var Inger Kari jo i ekstase liksom, og jeg er bare sånn, er dette film 3, altså? Og det er sånn, det er nesten litt fælt. Men sånn, jeg skjønner dem som liker det. Men det er den fanbasen som har gjort meg mer kynisk. Og Inger Kari er jo ikke sånn da. Hun bare, hun liker det og skjer det og synes det er koselig å skje det i jula for eksempel. For det, hver gang det er jul i de filmene, så gjør de veldig mye ut av at det er jul. Så jeg kan forstå den connection og at man kan synes dem er koselig liksom. Men det er den der overdrevet fanbasen som... ødelegger litt mer, ja. Men så er det litt sånn trist når det skal liksom være sånn store... Oi. Du død, du, det? Ja, jeg ble liksom slengt andre veien, og så slet jeg med å få... komme meg til F-keyen og snurre meg rundt. Det er mulig å angripe med noe annet enn F. Jeg husker ikke at jeg gjorde det. Kanskje... Nå må du heale igjen, da. Ja, faen. Men det er jo ikke bra. Marshmallows for days. Weed. Jeg vet ikke. Det er sånn countdown for hver gang du kan spise. Ja. Det er slitsomt. Jeg tror det er countdown på alt som er health, altså. Ja. Så du må trykke der, så må du vente. Nei. For det der er hunger, det der, ikke? Det er to forskjellige ting. Sånn er det. Men ja. Prøv med det. Hvis noen som hører på her liker Harry Potter, men at det på en måte stopper der, så er det ikke noe problem. Man må jo like det man vil, liksom. Men, ja. Men når det er sånn der, jeg har ikke lest side 55.000 i boka der, liksom. Jeg bare, nei, jeg har ikke det. Og da er det sånn, hvis du mener at jeg er en fæl person fordi jeg ikke har lest alle bøkene, da må du revurdere hvordan du er en fan. Ja, det er en sånn... overdreven tendens til at det mangler forståelse for at andre kanskje ikke er så gira på det. Det er ingen forståelse for at folk kan synes at Harry Potter er ikke så interessant, på en måte. Ja. Der fikk du en random recipe for... Inventory is full! Zapplingen opp til høyre, kanskje. Shit. Hvor mange dagssyklus har egentlig vært igjennom nå? Vi har til kveld, på en måte. For vi har tatt opp i 19 minutter, så jeg føler vi har hatt 2 sykluser, egentlig. Men, ja, ja. Kanskje jeg... Jeg husker ikke om vi har hatt 2 sykluser. Ja.
samme. Ja. Sword, yay, den kan du bruke. Sånn, du har spist den. Hent wooden igjen da. Ja, sent det. Hent wooden igjen av din gapskrattar. Det litt sweet at gapskrattar. Ja. Joe's shop totally destroyed. Ok. Totally destroyed. Just look your face in. Du kan drepe høna og shit. Så tror jeg du kan liksom steak det. Cooked food gir mer ja, det gjør det. Og så videre. Det pleier å være sånn i ja. Sånne her spill. At hvis du kan steak maten, så gjør det bedre. Men så, hvis du kan in real life så er det best å bare bite i en biff som er rå. Liksom. Ja. Bare tygge kua liksom mens du lever. Oh, stakkars. Så så jeg det for meg, og da skjønte jeg hvor trist det var det jeg sa. Det var liksom en tygge i ku. Ja, Odin. I get it. Jeg gjorde ikke sånn på ekte, tror du. Det gir deg dårlig følelse. Det er bare på liksom. Jeg husker første gangen når jeg og pappa drev og kødda om... Når vi snakket om kuvelting som sport, liksom. Og vi satt jo her og flirer lenge, vet du. Har ikke wooden stick, da? Kanskje du droppet den? Har den der? Jeg lager en til, da. Oh, ja, kanskje det er kanskje fordi du bruker en sånn våpen at du ikke kan... Ja, sant. Yes, men du lager sånn en til, så nå går det jo greit. Ja, sånn er det. Yeah! Det der er bare ting som du har i... Inventoryen. Okay. Yes. Så... der. Sverd! Oh yeah, baby! Oh baby, girl! Men, hvor ble det den pinnen? Putt den på fyren på høyresiden i stedet, kanskje? Putt den der, og så bytte plass på dem to. Hva faen er det? Ja, jeg tror kanskje hvis du putter sånn, der, så... Der, ja. Nå har du den equipa på, I don't know. Nå har du den i armen din. Kanskje? Jeg tror du har den, ikke? Jeg tror du nå kan fighte med den. Nei, men jeg har den ikke. Jeg har jo ikke equipa noen. Trykk F. Ah, ja, ok. Fordi så det hjelper ikke med vanlig musikk. Jeg vet det. Funker ikke det? Nei, det dasher. What? Ja, det vil jeg. Men hvis du equipper ned på treet der, og så ruller musehjulet på tre. Så trykker du... Og så equipper den på tre. Åpne opp hvor er itemsen dine. Og så setter du sverdet også ned på der. For nå har du den der og der. Hvis du nå ruller musehjulet der, og så... Er den på E nå? Hvis du trykker E? Hvis du trykker E? Nei. Hvis du trykker 3? Nei. Nei, da tar vi bare og justerer keybindings litt på dere der etterpå. Ja. Nå er det. Sier vi til deg. Ja. Høres bra. Angrip med en annen F. Men skal vi round it off da? Round off episode, yes. Ja. Brr. Have a good Merry Christmas, yes.